Antonio Nosa, du har rukket å signere din andre proffkontrakt med Stabæk. Kan ikke du fortelle litt om det som akkurat har skjedd? Nei, det jo, jeg har jo forlenget kontrakten min med ett år I dag, og det veldig gøy. Det viser at klubben har stor tro på meg, og det en stor dag I dag også å signere igjen, og det betyr mye for meg da. 16 år og andre kontrakt, det ikke så mange som kan slå deg på den. Nei, nei, det ikke det, men altså, det veldig gøy da, at igjen at de viser at de har tro på meg, at de vil ha meg her, og at jeg har vist da på banen hva jeg kan gjøre da, og at de liker det, så det bare bra. Ja, det tyder på et godt tegn på at vi liker det vi ser. Ja. Hvilke ambisjoner har du for disse tre nye årene som du har signert på nå? Nei, jeg vil jo etablere meg I klubben her. Jeg vil jo komme meg inn på, eller jeg jo med A-laget nå, men jeg vil jo spille mer og mer og bli en bedre spiller liksom selv og hjelpe laget til å oppnå ting, vinne og sånn. Så jeg vil bare etablere meg her I Stabæk da, på de tre årene. For oss som ser på, så virker det som du har tatt nivået veldig greit. Hvordan føles det selv? Nei, altså, det er jo helt nytt for meg å være med et A-lag, og Stabæk jo veldig bra nivå, så det har, jeg synes det har gått bra. Altså, jeg føler at taklet nivået bra, at jeg har fått vist hva jeg kan, selv om jeg spiller mot eldre folk, så føler jeg har fått spilt hvordan jeg selv, da, og det har gått bra, synes jeg da. Hvor mye spilletid tør du å drømme om allerede I år da? Nei, altså, jeg vil ikke si noe blankt der for om jeg kommer til å spille, men jeg vil jo komme inn noen ganger og hjelpe kanskje på slutten av kamper da, for hvis vi dominerer en kamp for eksempel, så kan jeg komme inn og hjelpe til ekstra offensivt og sånn, så jeg håper på noen innopp der jeg gjør det. Så skal jeg bare jobbe hardt I trening hver dag og forhåpentligvis spille så mye som mulig da. Veldig bra. Kort til slutt, vi ser jo alle talenter. Hvor ambisjonene om utover de tre årene? Hva tror du å drømme om der? Nei, altså, nå de tre årene her vil jeg bli en enda bedre fotballspiller. Etablere meg her I Elitserien og bli en solid spiller her. Og så vil jeg kanskje etter hvert ta steget videre. Jeg får bare se hvordan situasjonen men jeg føler jeg vil jo nå så høyt som mulig. Da. Så det en bra start her I Stabæk I hvert fall. Det en bra klubb, og jeg gleder meg til å bli bedre. Da. Så, Vi gleder oss til tre nye år med kaos I Stabæk fotball. Det blir bra. Ja. Veldig bra. Gratulerer så mye. Takk.